Hei. Lysstyrken og kvaliteten på den videoen her er litt så som så. Det er fordi jeg vil filme med noe som er behagelig, og iPaden min er veldig sånn behagelig å se på. Det er mye mer behagelig enn et sånt lite kamera, så derfor filmer jeg med den. Fordi, siden jeg snakker på norsk i denne videoen her, som dere kanskje hører, så er det litt kleint. Og det er fordi dere kjenner meg på en måte som mitt engelske selv. Så jeg føler på en måte at jeg er en litt annen person. Ikke nødvendigvis annen person, men det er en helt annen side av meg når jeg snakker på engelsk på nettet. Mens når jeg snakker på norsk så blir det litt mer sånn skole meg. Og det er også litt rart, fordi jeg vet at det er noen som jeg kjenner på ordentlig som ser på videoene mine. Men siden jeg vanligvis snakker, eller siden jeg alltid snakker på engelsk i videoene mine, så er det ikke så... Det føles ikke så personlig når de ser på dem, men nå er det veldig sånn... Jeg snakker norsk, så det blir veldig personlig med en gang, siden det er jo mitt morsmål, ikke sant? Ja. Men uansett, i dag, urelatert til om jeg snakker på norsk eller ikke, så tenkte jeg skulle snakke om hvordan jeg begynte på testosteron i Norge, fordi det er det veldig mange som har spurt meg om, og så bare hvordan jeg begynte på testosteron generelt. Jeg var ikke sånn kjempegammel da jeg begynte på det. Jeg var 16 år. Og nå er jeg 17, 7,5 måneder på testosteron nå. Ting går veldig fint. Og jeg tenkte at jeg skulle fortelle om min reise. Enkelt sagt, det var veldig kleint. Ok, så jeg kom ut til foreldrene mine som trans da jeg var 14 år gammel. Det var i mai 2016, tror jeg. Ja, det må det bli da. Mamma gråt, pappa var sånn... litt sånn chill. De visste ikke at jeg var transgutt, de bare visste at jeg ikke følte meg som en jente, liksom. Og så ble det til det at jeg spurte foreldrene mine om de kunne ta meg til doktoren. Ikke for at jeg skulle bli helbredet sånn sett, men bare for å ha noen å snakke med, ikke sant? Men mitt end goal var jo så klart testosteron, eller bare transition generelt. Unnskyld at jeg bruker så mange engelske uttrykk, det her er litt vrient. Det er altså fysisk gå veien til det andre skjønnet. Så tok de meg til fastlegen min i juli 2016, tror jeg det var. Og da ble mine foreldre med inn, som jeg var veldig redd for, siden nå måtte jeg, når du snakker med dine foreldre om at de kan være trans, så er det litt sånn, du går ikke hele veien alltid, for du er litt redd for å hoppe i det med en gang, så du bare holder litt på liksom, hva det virkelig er da. Jeg var veldig redd, så jeg tenkte å ta det sånn gradvis. Men når du sitter foran fastlegen din, og du skal fortelle fastlegen din hva som er galt, og hva du ønsker å oppnå, så kan du liksom ikke holde tilbake. Så da ble det til det at jeg sa til fastlegen min alt som var galt, og mine foreldre satt ved siden av meg. Mamma gråt. Det gikk greit. Sånn fastlegen min, han er kjempekoselig. Han er fantastisk. Og han var sånn, så fint at den nye navneendringsloven er nå tatt i bruk fra 1. august eller et eller annet sånt. Jeg husker ikke helt. Og jeg bare, yay, jeg skal bytte navn. Og så kom vi inn i bilen, og mamma bare, du skal ikke bytte navn enda. Og jeg bare... Men det var bare fordi det gikk for fort for mamma og pappa. De er utrolig støttende nå. Det var bare på den tiden så var det litt vanskelig for alle sammen. Men ja. Og så sa fastlegen min at han skulle sende en referral til BUP, som har med barn og ungdom og psykologi å gjøre, hvis du ikke har hørt om BUP. Da har jeg sikkert gjort det. Så jeg ble henvist dit, men jeg fikk avslag på BUP i Fredrikstad. Og nå skal ikke jeg ta noe sånn call-out eller sånn, men det var bare det at moren min og fastlegen min ble enige om at det mest sannsynlig var fordi de ikke hadde kompetanse her, som... Igjen, ikke noe call-out, men det er liksom sånn, jeg har hørt det før om BUP, de trenger litt sånn mer info om det generelt i Norge. Men ja, så de tok avslag på den henvisningen, og jeg var ganske knust, fordi jeg følte meg veldig fortapt, og dysforien min var helt forferdelig, og jeg visste ikke helt hva jeg skulle gjøre. En annen ting, det BUP sa da de ga oss avslag på den henvisningen, var at de sa at dette kunne løses ved å snakke med en vanlig psykolog. Altså bare prate om det. Altså ikke noe liksom sexolog som kunne hjelpe til med skjønn og sånn. Jeg bare trengte å prate, og så var det greit, og det var derfor ikke
BUP tok meg inn, fordi de tenkte at dette går over etter en prat. Det var i hvert fall det de sa. Jeg sier ikke at alle i BUP står for det. Det var bare veldig dårlig av BUP da. Her. Der jeg bor. Og legen min også, han susset veldig på det, og bare, det var noen rare greier. Men så fant mamma, hun så fantastisk, selv når hun liksom det var veldig nytt for henne, og det gjorde veldig vondt for henne å miste det som hun hadde sett på som en datter, og alt det her var veldig skummelt og ukjent. Så hun så jo at jeg hadde det veldig vondt, og da brukte hun veldig mye tid på å finne en privatpsykolog som vi kunne gå til. Så vi fant han egentlig sexolog, og da ble jeg satt på lista hans i sånn september-oktober 2016, og jeg fikk beskjed om at det var et halvt års venteliste. Og når vi kom til ham, så forhåpentligvis kunne han veilede oss videre, fordi det var ikke sånn at vi fikk noe hjelp eller sånn, vi måtte finne ut av alt selv, som ganske kjipt. Så da ble jeg satt på en 6 måneders venteliste, og regner med at jeg kom til å få time i sånn april-ish. Jeg hadde så klart veldig mange problemer, så jeg fikk en sånn privat psykolog som jeg snakket med innimellom, bare for å på en måte lette på trykket litt. Og det var noen veldig vanskelige 6 måneder å komme meg gjennom. Men jeg kom meg gjennom det, men jeg var veldig sliten og veldig ødelagt. Jeg var veldig klar for å snakke med den sexologen i april 2017. Så ble det mai 2017, og jeg hadde ventet, og jeg spurte min mor, «Mamma, kan du ringe til den psykologen, eller sexologen, fordi jeg føler at jeg burde ha hatt time nå?» Så ringte hun, så fikk hun beskjed om at jeg hadde blitt satt tilbake på lista 6 måneder, fordi det hadde kommet noe akutt. Og jeg var helt ødelagt. Jeg kan nesten ikke forklare det engang, for jeg var på et punkt i livet mitt der alt bare var så forferdelig. Jeg har slutt med spiseforstyrrelser og sånn opp gjennom åra, mye på grunn av jeg ville ikke at kroppen min skal utvikle seg, og det ble veldig dårlig. Det får være så ekstremt. Og jeg husker jeg hadde et ganske stort sammenbrudd foran mamma og pappa, og da skjønte de sånn, shit, vi kan ikke vente lenger. Så det ble til da var at moren min, fastlegen min, samt en annen psykolog som jeg snakket med på den tiden, de samarbeidet og skrev et brev til BUP i sommeren 2017, og jeg ble kalt inn til, jeg husker ikke hva det heter, en sånn krisetimer, eller sånn timer du får mange timer fort på en gang når det er noe veldig seriøst som skjer. Så jeg ble kalt inn til de timene, som var sånn 6 timer eller sånn over noen uker. Og da møtte jeg en veldig søt psykolog. Jeg tror ikke hun vet så veldig mye om transtematikk, men hun var i hvert fall veldig hjelpsom og veldig søt. Og vi gikk gjennom masse papirer, bare masse skjemaer. Det ble sendt ut skjemaer til lærerne mine, til foreldrene mine, som jeg måtte også krysse på skjemaer. Og det var bare for å på en måte ta en helhetsvurdering av meg og hodet mitt, for at de kunne gi meg en diagnose. Jeg tror det var noe sånn uspesifikk kjønnsinkongruens. Hvis jeg sier feil nå, så er det veldig mulig, men det var noe sånn uspesifikk Jeg tror ikke det var dysfori, men det var et eller annet i den duren. Og da de bestemte seg for at jeg var reell, holdt jeg på å si, etter 2 måneder, det gikk veldig, veldig kjapt, så ville de sende meg til Rikshospitalet. Jeg har hørt litt av hvert om Rikshospitalet, og jeg prøver å ikke forhåndsdømme, men jeg visste at hvis jeg skulle gå til Rikshospitalet, så kom det til å ta år før jeg fikk begynt på testosteron, fordi det er så utrolig langt løp der, og jeg visste at jeg ikke kom til å klare det. Ble jeg sendt til Rikshospitalet, og det var den eneste måten å få det på, jeg måtte vente flere år, så hadde jeg rett og slett ikke klart meg. Det hadde bare ikke gått. Så da sjekket jeg litt rundt, snakket med forskjellige folk, altså transpersoner i Norge, og jeg fant en klinikk. Jeg fikk en time i sånn november-desember-ish i fjor, og så fikk jeg en ny time i februar, og da
fikk jeg testosteron, og jeg fikk begynt. Det som jeg husker irriterte mange av mine internettvenner, eller venner jeg hadde møtt fra andre land på nettet, var at de sa mye sånn, men hvis du bare skal til en privatklinikk, hvorfor må du vente så lenge, hvorfor må du liksom få papirer fra BUP og masse psykologgreier, hvorfor kan du ikke bare dra dit og kjøpe det? Men dessverre, eller nei, ikke dessverre, det er faktisk bra at i Norge så tar de det ordentlig, de er nøye, de passer på at det er bra. Men det er bare ikke mulig, det er ikke sånn det er i Norge, spesielt ikke når du er under 18, sånn 16 det er liksom, du kan ikke begynne på hormoner før det, og det er liksom den yngste alderen, er jeg ganske sikker på i Norge. Så hun legen også, hun var litt sånn, du er veldig ung, men takk, lege, for at du innså at jeg ikke hadde klart meg. Takk, mamma, for at du innså at jeg ikke hadde klart meg. Mamma var veldig fortvilet, jeg var kjempefortvilet. Alle var veldig fortvilet. Så nå går jeg privat. Og det er ikke mange private leger i Norge. Jeg skal ikke gi ut akkurat hvor jeg dro. Fordi jeg er redd for at legen kan komme i trøbbel med Rikshospitalet, fordi Rikshospitalet vil, som mange vet, være det eneste som gir ut hormoner. Jeg skal ikke rante om Rikshospitalet akkurat nå, for det er ikke det denne videoen handler om, men ja. Jeg har forresten fått 1 time hos Rikshospitalet nå, jeg tror det var i sommer en gang. Så dro jeg dit. De var ikke veldig fan av at jeg hadde begynt på testosteron allerede. Og jeg har en time til i oktober, tror jeg. Oktober-november. Og det er fordi jeg håper etter hvert å få testosteron på blå resept, slik at jeg slipper å betale for det hele livet. Men, ja. Litt skummelt, fordi Riksen har gitt antydning til å gå etter legen min før. Og da er det veldig skummelt hvis hun mister lisensen sin, for da får ikke jeg testosteron. Pluss at det er kjipt for henne generelt å miste lisensen sin. Hun jobber ikke svart, det er ikke ulovlig eller sånn. Det er bare det at Riksen ikke liker det, men det er lovlig. Det er ikke sånn at det er sånn shady lege som står med sånn svart kappe i en eller annen bakgate, og så åpner hun kappa, og så er det liksom sånn spryter med testo. Jeg går på gel, forresten. Jeg går på noe som heter Tostran. Jeg begynte på Testin, men så slutta de å produsere det, så nå går jeg på Tostran. Og det går kjempefint. Så det er bra. Men ja, det var min veldig kronglete måte å få testosteron på. Det er folk som har fått det på en smoothere måte. Men Norge generelt er ganske dårlig på det her. Jeg er veldig stolt av Norge. Jeg er veldig stolt av å være fra Norge. Jeg synes vi får til veldig mye bra med helsevesenet vi har her og sånn. Men akkurat når det gjelder transtematikk, så har vi en lang vei å gå. Så jeg håper at det funker etter hvert. Det får vi nok til. Hold motet oppe, eller hva man sier. Men jeg håper dette var til hjelp, kanskje, litt grann. Og jeg håper du likte å høre meg snakke norsk. Nå hører dere norske dialekter mi, eller flere hører jo dialekter mi, men det er ikke sikkert at liksom, hvis de ikke kan norsk, så skjønner de sikkert ikke at det er en spesifikk dialekt. Jeg vet ikke om jeg har noen dialekt. Jeg er jo fra Fredrikstad. Men jeg preker ikke sånn her heller, da. Ja. Men nå tar jeg og går. Takk for at du så på denne videoen. Gi den en tommel opp hvis du likte den. Å, det er så kleint. Jeg føler meg som en norsk YouTuber, som er jo teknisk sett egentlig det jeg er. Men det er ikke noe galt med å være norsk YouTuber. Det er bare sånn, det er litt kleint, for jeg føler ikke at jeg helt passer inn i det miljøet der. Men jo, hvis du likte denne videoen, gi den en tommel opp. Og så kan du abonnere på kanalen hvis du vil se mer av meg. Og kommenter gjerne hvis det er noe du vil se, eller hvis du vil høre meg snakke norsk igjen. Det er bare koselig. Så det skal være sagt. Hva mer? Jo, hvordan skal jeg si det her på norsk? Vær trygg. Eller bli værende trygg. Bli værende trygg. Spis, drikk. Ikke skad deg selv. Husk at du har vært mye mer enn det du tror. Det høres så kleint ut på norsk. Høres jeg så klein ut til vanlig? Ja. Men jo, ha det bra, ta vare på deg selv, og husk at du er helt rå. Det sier vi på norsk. Ok. Takk for at du så på. Ha det bra.
Forresten, jeg har ny genser. Den her kjøpte jeg på noe sånn Tante Blå. Blå Tante. Tante Blå. Jeg vet ikke hva det heter, men det var i Sarpsborg, faktisk. Jeg var der her om dagen og tok synsundersøkelse. Fordi i Fredrikstad så var ikke Specsavers åpent på lørdag. Eller de hadde ikke time eller noe sånt. Ok, nå skal jeg gå. Ha det bra!